Hei sann, Lars Morten her, designerswall.net. Nå vil jeg vise deg en liten funksjon i Camera Raw som hjelper deg med å ikke overeksponere bilder eller undereksponere bilder. Det hjelper deg rett og slett med å få mest mulig detaljer ut av bildet du har. Det er utrolig enkelt. Hvis vi ser oppe til høyre her, så har vi to piler. Og der ser vi det står Shadow Clipping Warning, og her står det Highlight Clipping Warning. Så hvis vi trykker på den, så ser vi det blir blått, der det er helt svart. Og da kan vi for eksempel kjøre Fill Light til alt det blå er borte. Og da vil det si at nå er det ikke noe på bildet som er helt svart. Nå er det detaljer i det meste. Hvis vi setter på highlight, så ser vi at bildet er kurant bra. Men hvis du skal eksponere bildet enda mer, så lønner det seg å passe på at det ikke blir overeksponert for mange plasser. Da ser vi det kommer røde merker her, så da er det egentlig bare å dra bildet til de røde prikkene forsvinner, så skal bildet være lyst nok. Det var en liten funksjon i Camera Raw som er grei å ha med seg. Altså, trykker på pilene her, så ser dere fort om bildet er overeksponert, eller hvor bildet er overeksponert, og hvor bildet er undereksponert. Og om du er en av dem som vil ha mest mulig detaljer i bildene dine, så er det bare å bruke clipping-sensorene. Lykke til!